I denne e-forelesningen skal vi se på setninger, setningsfragment, ytringer, heilsetninger og leddsetninger. En fullstendig setning må inneholde setningsledda subjekt og verbal. Setningen Oscar spiller inneholder både subjekt og verbal. Unntaket fra denne grunnregelen setninger som uttrykker en befaling eller oppfordring. Kom hit. Syng med oss. Her subjektet underforstått. I tillegg kan setningen inneholde andre setningsledd. Oscar spiller en låt på gitaren sin. Oscar spiller akkurat nå en låt på gitaren sin. Setningsfragment. Et setningsfragment en ufullstendig setning som mangler subjekt eller verbal eller begge deler. Kongen av Norge i USA. Ute til lunsj. Den første setningen mangler verbal. Den andre setningen mangler både subjekt og verbal. Ytring. Ytring et fellesord for setninger og setningsfragment. Per kjem. I dag faktisk. Og hva med deg? En ytring det som står mellom to store skilletegn. Det vil si utropstegn, punktum eller spørretegn. Heilsetninger. En heilsetning en selvstendig setning som kan stå alene. Kari har laget matpakke. Ungene leker i parken. Hvor du? Kom hit. Leddsetninger. En leddsetning en uskyldstendig setning som ikke kan stå alene. Fordi hun skal dra på tur. Når det fint vær. Hun må stå sammen med en hel setning. Kari har laget matpakke fordi hun skal dra på tur. Ungene leker i parken når det fint vær. Leddsetninger begynner vanligvis med en subjunksjon. Vi har nå sett nærmere på setninger, setningsfragment, ytringer, heilsetninger og leddsetninger.